Så det en ting som et ord som veldig kraftfullt, som vi skal dvele rundt her i formiddag. Og det ordet, det skal vi finne et sted i Bibelen, som vi kan jo lese det skriftstedet der. Ja. Det står, det var et apostelmøte i Apostlenes gjerninger 15, og da var jo disputten på dette her med jøder og hedninger, om hedningen også kunne innlemmes i Guds forsamling, eller at de også kunne bli frelst og sånt. Så det var litt om det, og Paulus og Barnabas kommer ut tilbake etter første misjonsreise, og de har gode nyheter å fortelle, og de opplever jo at hedningene får også del i den hellige ånd. Så inntil da så var det en litt sånn fremmed sak, det at hedningen også kunne få ta del i frelsen. Så de har et møte der sånn, og så er det jo litt sånn der krangling da, vet du, om at skal, eller før, det er greia før ut, og så kommer dette møtet der at man snakker om skal hedningen også omskjæres da, for de får jo del i frelsen, skal de også omskjæres, sånn som jødene var vant til å gjøre, og så er det et møte på dette her. Men så står det i 15:28, for den hellige ånd og vi har besluttet å ikke legge på dere noe annen byrde enn de helt nødvendige tingene, og så videre. Det var å holde seg bort fra hor og avgudskjøtt og sånne ting, det som var kvalt og blod. For Moses forkynnes i hver eneste by, så det var en provokasjon hvis de tullet med de tingene der. Det med hor var jo en moralsk sak, men det med blod og kvalte ting og sånn, det var ting fra loven, og hvis du liksom tøyde strikken for langt der, så begynte det å bli mye reaksjoner blant jødene, så de måtte være litt sånn viselige i begynnelsen der, for å ikke lage opptøyer rundt forbi. Så det var hensikten med det, ikke spise ting som var kvalt og det som hadde med blod å gjøre, for det var veldig hellig for jødene, og er fortsatt noen prinsipper i Guds ord på det som har med blod å gjøre. Men det skal vi ikke prekke om i dag, men det som er greia, det er at det er et ord der som er veldig interessant, og det er beslutning, eller den hellige ånd, og vi har besluttet. Og det finnes en kraft i beslutning, altså. En enorm kraft i beslutning, og det er de som er nøkkelordet for i formiddag. Det er de som har med beslutning å gjøre. Vi skal dreie alt rundt det som har med beslutning, altså. For kvaliteten på våre liv, det er ensbetydende med kvaliteten på våre beslutninger. Summen av livet ditt, det er grunn summen av, det utgjør beslutningen, altså summen av alle dine beslutninger, det utgjør summen av livet ditt, for å si det sånn. Så derfor er det veldig viktig det med beslutninger av og til, eller det er jo sjelden man hører en spesifikk undervisning på det som har med beslutning. Men der burde vi absolutt ha mye undervisning på det som har med å ta riktige beslutninger i rett tid og så videre. Vi kommer ikke inn på alt selvfølgelig i en liten preken. Men spesielt så er det to ting som vi mennesker generelt sett sliter med, og det er mangel på beslutning eller beslutningsvegring, og det er jo mange som har en greie på det der, beslutningsvegring. Du møter det overalt i din hverdag, kan du si. Hvis du går på Kina restaurant, vet du, så får du menyen, og da har du plutselig et kjempeproblem, eller noen av oss, spesielt damene da, vi er litt mer målbevisste, og vi tar alltid den vi alltid har hatt. Det er liksom frityrstekt svinekødd i søtsur saus, det vet du, i bilen på vei til Kina-restauranten, så det er ingen problem med det. Du er veldig rask og effektiv der. Eva, hun er jo veldig rask og effektiv nå, men det har ikke alltid vært sånn, for hun har hatt store beslutningsvegringer, og det er liksom, skal man ta den rette og retten da, eller middagen, og velger man det rette, og der kan liksom hele livet det blir nesten en byrde å gå på restaurant, for man vet ikke hva man skal velge på menyen, det er jo så mye å velge. Så Eva, hun har lagt sånn egne kombinasjoner, kan jeg få den, men med en annen saus, en hel sånn vitenskap. Så jeg må jo bare sitte stakkars keller, jeg må sitte og be for han, vet du, det er jo en stor påkjenning, og man husker alt det der. Så hvis gullrudene ligger litt i høyre for ertene, så nei, da er det så ille det ikke, men jeg har veldig målbevisst på hvordan det skal være da.
Vi menn, det er liksom bare få mat i magen, ferdig punktum, og så det er det som er målet. Men damene er litt annerledes skrudd i sammen. Men du har jo beslutningsvegring, altså det er en lei greie, men det som er målet mitt for prekna, det som jeg tror den hellige ånd trykker ekstra på i formiddag, det er det med utsettelse av beslutninger. Det er jo noen som har beslutningsvegring som aldri tar beslutninger. Og så er det de som ligner veldig, de som, ja, de tar beslutelser, men man utsetter beslutningen. Man tenker at det blir beslutningen, men man utsetter, og man utsetter, og man utsetter, sånn at man snakker hele livet om å trimme og motionere eller trene, men det er bare det at man begynner alltid til mandag med å slanke seg. For at kaka på søndagen, den ser så god ut at man begynner alltid på mandag med å skjære litt inn på dieten, og vi kjenner oss vel alle sammen igjen når det gjelder de tingene der. Så det er klart at hadde ikke du og meg utsatt slankekuren for 30 år siden. Så, og vi skal fortsatt ta den, ikke sant? Den der få ekstra kiloer som vi gjerne vil ha, den ligger alltid i fremtiden. De der kiloer som helst skulle vært av, ikke sant? Så utsettelse av beslutninger, altså, det er en sånn en greie som av og til kan rett og slett bli en forbannelse. Og det finnes en kraft i beslutning, altså. Og livskvaliteten, den avhenger av kvaliteten på våre beslutninger. Og du og meg, vi har ikke tid til å utsette beslutninger lenger. Vi har ikke tid til å ha beslutningsvegring. Men de som har med å gå inn i den fremtiden vi står foran nå, så kreves det at vi tar kvalitetsbeslutninger. Og en kvalitetsbeslutning, da går du all in, altså. Du henger ikke i lufta, sånn kanskje et bein i verden, et i himmelen, eller at du har retrettmuligheter. En dårlig beslutning, det er en beslutning der du alltid har en bakvei ut, altså. I tilfelle, hvis ikke det skulle funke, liksom, så har du en dør på gløtt, og sånn midt imellom for å velge på denne menyen. Det er en dårlig beslutning. Men en kvalitetsbeslutning, det er sånn at du brenner broa bak deg. Og så kan du synge sangen, vet du, at I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. Hallelujah. Det er en kvalitetsbeslutning. Det er en kraft i sånn en beslutning også. Til å forandre ikke bare ditt liv. Men i sånn en kvalitetsbeslutning, så ligger det alltid ikke bare kraft til å forandre ditt personlige liv, men også andres liv. I en skikkelig kvalitetsbeslutning så finnes det en kraft, en urkraft, til å forandre til og med historiens gang. Det finnes en kraft til å forandre samfunnet i det som har med en skikkelig god, feit kvalitetsbeslutning, altså. Halleluja! Yes! All in, altså. Og så er det jo sånn at vi mennesker, vi er litt sånn forsiktige, ikke sant? Spesielt med sørlendinger. Hvis du er fra Bergen, vet du, så er det klart at hovedstaden, det er jo Bergen, sant? Egentlig. Det er ikke Oslo. Ja, det er ikke tulla som jeg refererer til en som snakket sånn til meg en gang. Jeg har jo bodd i Bergen. Vi sørlendinger, vet du, det er litt mer sånn uskyldet jeg lever om. Og sånn, det er forskjell på oss, altså, mennesketypene. Og noen har ingen problemer med å bare ta, liksom, hvis det er noe, vår gode venn Reidar Thommesen, han er sånn en som tar beslutninger, hvis noen her kjenner han. Så, nå gjør vi sånn, og du gjør det, og du går der, og så gjør vi det sånn, og så, yes, og så er vi på, vet du, og det er veldig godt det. Med sånne folk, for da er det ikke en, ja, skal vi gjøre her, liksom, og ingen tør å ta beslutninger. Men Reidar, han tar beslutninger. Og det er veldig godt. Det er veldig bra at vi har sånne folk. Men vi er jo ikke alle sånn. Og noen av oss sitter en time før vi kan bestille det vi skal ha på Kina-restauranten, vet du. For at vi klarer bare ikke å velge. Tenk om jeg velger feil. Tenk om jeg ikke velger det beste, liksom. Tenk om det var litt sånn, og så klarer man ikke å ta beslutningen. Man utsetter beslutningen til kellnerens store frustrasjon.
Jeg husker i Ungarn en gang, vet du, Eva, unnskyld at jeg mobber litt nå også, men det, hun brukte lang tid på det, vet du, og vi stod der, og kom igjen, vet du, og så når hun endelig valgte, så var det den eneste retten som de var tomme for. Og så var du på han igjen, vet du, bare, nei! Så der satt vi, vet du, så det er en av de gangene fasta i stund, kan du si. Men man lærer tålmodighet. Det er en kar i Bibelen som er litt interessant, og som alle karakterer i Bibelen, så har vi litt informasjon, og så er vi masse ting som ikke vi vet om forskjellige personer, og en av de personene heter Timoteus. Vi har visse hint her og der, som vi kan dra ned noen tråder og danne oss et bilde, og det er litt farlig. Det kan være litt urettferdig. Altså, Timoteus, han var sånn, liksom. Han var motløs fordi Paulus skrev til han at han skulle ikke være motløs, men Gud gir ikke kraft... Nei, Gud gir ikke motløshet sånn, men kraft, kjærlighet og sindighet sånn, sa Paulus til han. Og så kan man dra noen slutninger og snakke om Timoteus. Var han så fryktelig deppa og motløs han da? Ja, det kan jo være noen hint her og der på hvordan Timoteus var. Så når jeg treffer Timoteus i himmelen, så får jeg be om unnskyldning hvis jeg karikaterer han feil nå, altså. Men, så jeg skal være litt forsiktig med det. Det er ikke sikkert det var sånn, men vi tar oss friheten til å spekulere litt grann. Og det var jo det at Timoteus, han kom til et punkt der han måtte ta en beslutning. For han hadde jo hørt Paulus i begynnelsen, når Paulus begynte. Og han var jo oppdratt av både mormor og mor i den kristne tro, og han hadde en far som var greker, antageligvis ikke frelst. Så han var oppdratt og innført i kristendommen gjennom sin mor og mormor. Og i Apostlenes gjerninger 16:1, så står der om Paulus da. Han kom da til Derbe og Lystra, og se, der var det en disippel som hette Timoteus, sønn av en jødisk kvinne som var troende og en gresk far. Han hadde gått vitnesbyrd av brødrene i Lystra og Ikonium. Han ville Paulus ha med seg på reisen. Han omskar ham av hensyn til de jødene som bodde i de traktene, for alle visste at hans far var greker. Så når mora var jøde, så var det liksom, da var han jøde, han var ikke omskåret, så for å slippe en god del bråk på reisa, så gjorde de det. Det er ganske brutalt, for å si det sånn. I neste søndagsmøte, da er det ikke dåp, men omskjærelse, liksom, det her kom alle og se. Ja, vi skal være glad vi slipper det der. Men Timoteus, han fikk jo et valg, tydeligvis. Det står ikke så mye om det, men han ville Paulus ha med. Han ville Paulus ha med. Så Timoteus måtte jo ta en beslutning. Og så kan man bare tenke seg at Timoteus, han var kanskje ikke den tøffe typen. Han var mammas gullgutt, og mormor og mamma, vet du, de hadde degget med Timoteus hele livet, og vokst opp kanskje litt beskyttet der, sånn. Så det kan kanskje være at han var litt tilbakeholden, eller genert, eller litt forsiktig. Han var liksom ikke den som startet slåsskampen i skolegården og sånn. Han var kanskje den litt mer myke mannen. Det var jo sånn med Esau og Jakob, og Jakob var gullgutten til mamma, vet du, og Esau var tøffingen med hår på brystet og var ute og jakta, og var mann med stor M, vet du, mens Jakob, han likte å være kjørtene på mamma og lage litt mat og kose seg sånn, så det er jo litt forskjell på oss. Og kanskje Timoteus var det, for at i 1. Korinterne 16:10, så får vi et lite sånn drypp, kanskje hvordan vi ser hvordan Timoteus er, og der står det, når Timoteus kommer, sørg da for at han kan være hos dere uten frykt. For han gjør Herrens gjerning like som jeg, derfor må ingen forakte ham, men følg ham på veien i fred, så han kan komme til meg, for jeg venter på ham sammen med brødrene. Så Paulus må legge inn et godt ord til korinteren og si, nå må du være litt snille med Timoteus da. Så det var ikke sikkert at han var den som var Reidar Thommessen og sa, nå gjør du det, og smeller neven i bås. Men det kan være han var litt sånn sørlending, litt sånn unnselig, at liksom, ja, var litt forsiktig, altså. Så Paulus må legge inn et ord at nå må dere være snille med han, og ikke være for bøse, sånn at han slipper å være redde for dere. For han gjør Herrens gjerning, han måtte gjøre han, gi han litt anerkjennelse på det. Og så har vi et annet lite vers som kan fortelle oss at
Timoteus, han var kanskje ikke bare litt tilbakeholdende og forsiktig. Han hadde litt helseproblemer også, for i 1. Timoteus 5,23 så står det: «Drikk ikke lenger bare vann, men bruk litt vin for din mage, for de sykdommene du så ofte lider av.» Og nå vet vi ikke hvor alvorlig det var, men rundt forbi i Midtøsten så var det sikkert mange ureine vannkilder og mye dårlig vann med mye forskjellige bakterier, florer og sånne ting. Og spesielt når man var på reise, det vet jo vi som reiser mye til Afrika og sånn, så tåler vi ikke å drikke vannet rundt forbi. Vi kan drikke det i Europa, men ikke i andre steder, for da er det en annen bakterieflora, da går det galt. Så Paulus, han er jo litt sånn, ja, ikke bekymret, men han har noen råd for helse hans, hvordan han kan ivareta den. Fordi at han til tider ser ut som han har litt sykdommer, eller litt sånn skrøpeligheter til sånne ting. Kanskje han var litt sart når det gjaldt mat eller vann rundt forbi. Så han var kanskje litt genert, forsiktig, tilbakeholden, litt grann sart i magen sin. Og så er det jo dette vanlig henfallen til motløshet, for i 2. Timoteus, som vi sa her, 1.7, så står det: «For Gud gav oss ikke feighets eller motløshetsånd, men krafts- og kjærlighets- og sindighetsånd.» Paulus muntret opp Timoteus. Han ga han noe han kunne leve på og trenge på, som han trengte, og det trenger jo vi alle sammen, for vi alle sammen har jo vært borte i motløshet en eller annen gang. Så kan vi kjenne at motløshet banker på døra, og da er det godt at vi har Guds ord, som sier at Gud ga krafts, kjærlighets og sindighetsånd. Og så har vi et siste hint. Hvordan var Timoteus som menneske? I 2. Timoteus 1,4 så står det: «Når jeg minnes tårene dine, lengter jeg etter å se deg igjen, så jeg kan bli fylt med glede, for jeg er blitt minnet om din oppriktige tro, den som bodde først i din mormor Louise og din mor Enyke, og som jeg visst på også bor i deg.» Så Paulus han hentyder til at «jeg minnes tårene dine». Hvorfor går Timoteus? Det kan jo være at han var en meget lettrørt, at han var lett å bevege, og det er jo en styrke. Profeter er jo ofte lett å bevege, og takk og lov for det, ellers hadde de ikke hørt noen ting fra Gud, men man må være litt touchy og unnfintlig når det gjelder Guds nærvær og det å høre og lytte fra Gud og så videre, så det er jo en styrke. Men det kan jo være det at han hadde tårer som kom i tøffe situasjoner. «Når jeg minnes tårene dine, lengter etter å se deg igjen.» Og det kan jo være at han gråt når Paulus forlot han av og til og sånn. Det vet vi ingenting om. Men vi har noen hint av hvordan Timoteus var. Så han var oppdratt av to damer, og han var kanskje den litt forsiktige typen. Så kommer Paulus, som den rotthassen av et menneske, altså. Før han var frelst, så forfylte han kristne, liksom, og etter han ble frelst, så var han ikke redd for noen ting. Han gjøy på, vet du, og ble pisket, slått og fengslet, brydde seg ikke om noen ting, vet du. Ble steinet, og folk trodde han var død, og han reiser seg opp igjen og bare fortsetter som før. Kan du tenke det, altså? Men Timoteus var jo en helt annen type. Allikevel, tross sine svakheter og tilbøyeligheter i sin personlighet, så tok Timoteus en kvalitetsbeslutning. Han valgte å bli med Paulus. Og aldri skulle vel Timoteus angre på det han gjorde. I kirkehistorien så er Timoteus en biskop som har mye ære, en kraftfull mann som virkelig hadde autoritet, sånn som kirkehistorien minnes han. Så han ble Paulus medhjelper, han var forfatter, medforfatter på 5 brev, inkludert hebreerne, og han var biskop i Efesus. Og du vet at etter år med fostring og oppmuntring fra Paulus, så var Timoteus ingen taper mer. Om han var liksom den der nobody, så de nulle som bare mamma og mormor visste om omtrent. Så etter å ha vært sammen med Paulus, så var han ingen taper på noen måte. Kirkehistorien forteller i apokryfen Thomas, nei,
Timoteus gjerninger, så døde han i år 97. Jeg vet ikke om helt stemmer alt det der, for det er en apokryf. Men han skal ha dødd 80 år gammel, og han forkynte evangeliet, måten han døde på. Det var det at det kom et sånt der tog, en oppmarsj, en prosesjon med folk som tilba Diana. Det hadde en feiring og en fest for avguden eller gudinnen Diana. Og så sto han der når opptoget kom, og så vet du hva han gjorde? Da var han ikke motløs lenger. Han forkynte evangeliet og dundra på imot hele opptoget, vet du, ved at han forkynte evangeliet. Så de gnistra. Og det gjorde at de slo han, de dro han gjennom gaten og steina han til døde der. Og vips, så var han hjemme i herligheten som en herlig seiervinner. Han var ingen forsiktig, genert, litt sånn der henfallen til helseproblemer og motløse og to fort i tårene og det der. Han døde som en mektig stridskjempe. Hvorfor det? Fordi han tok en kvalitetsbeslutning i begynnelsen av sitt liv da han traff Paulus om å bli med Paulus. Så kvaliteten på vårt liv, altså, den avhenger av kvaliteten på våre beslutninger. Våre beslutninger, det er det som styrer hele historiens gang i våre liv, og ofte i andres liv. Så sånn er det at vi kan være i stand til å lære oss å ta gode beslutninger, kvalitetsbeslutninger. Vi leste i Apostlenes gjerninger 15:28. For den hellige ånd og vi har besluttet ikke å legge på dere noe annen byrde enn de helt nødvendige tingene. Den hellige ånd og vi har besluttet. Den hellige ånd og vi har besluttet. Hvis du skal gjøre noe som er veldig kraftfullt, som er bastant, momentalt, det som står, altså, for all ettertid, da kan man ikke bare ta en beslutning solo, ene og alene, men en kraftig, god beslutning må alltid gjøres i enhet. Hvis ikke, så står ikke beslutningen. Derfor så skapte Gud i begynnelsen. Han sa, la oss skape mennesket i vårt bilde. Så Gud, han skapte i fullkommen enhet med seg selv, holdt det på seg, med Jesus og med den hellige ånd. Så den treenige Gud var enig, og det ble på to eller tre vitners utsagn, skal en sak stå fast. Derfor er jeg veldig glad for at vi har en ledelse både i Moria, vi har et styre i Himmelpartner for eksempel, og jeg har lært meg til det at jeg kan få en visjon, jeg kan få en idé fra Gud, og så går jeg med det, men jeg kan ikke få realisert den før jeg har stemplet den, altså, før jeg har fått en mandat og myndighet ved to eller tre vitners nærvær, altså. For der skal en sak stå fast. Gunn sitter i styret her, vet du, i Himmelpartner, og det er så velsignet godt å ha et styre. For når jeg har en hjertesak, så går jeg til styret, og så deler jeg det med deg, og hvis de sier at nå er det helt på bærtur, Inge, så har jeg antageligvis ikke hørt det fra Gud. Men hvis jeg har hørt det fra Gud, så tennes det en brand i alle de andre styret, og så, yes, dette går vi for. Og når jeg har fått et ja fra hele styret, så vet jeg at det er fast. Det er et stempel på det. Det er en autoritet. Det er en myndighet. Det står til Dovre faller, altså. Dette er av Gud. Og så får du en bekreftelse fra andre at, yes, dette er Gud. Vi kjenner det er Gud. Og ja, det var godt, for at jeg kan jo ikke stole alltid på meg selv. Tenk om dette er feil. Men når Gunn kommer der, og Jan kommer der, og Eva og Sandra, alle det her, så, yes, da går vi shoulder by shoulder, og så tar vi en beslutning i sammen. Og når du gjør det sammen, så er den knallsterk. Den faller ikke. De bryter igjennom. Så når vi tar en kvalitetsbeslutning, så må det alltid være i enighet. Det må alltid være mer enn en part for å ta en kvalitetsbeslutning. Derfor så må det være enighet blant brødrene og søstrene i menigheten. Det må være enighet. Du må være i det minste enig med deg selv. For at det kan være ganske mange indre konflikter. Og hvis du tar en beslutning med indre konflikter, så blir det ingen god beslutning.
Det blir en veldig, det blir en beslutning det følger ufred med. Det blir en beslutning som følger frykt med. Det følger tvil med den. Du vil vakle, du vil ikke gå støtt etter den beslutningen. Men når din sjel og din ånd er enige om en sak, så har du to parter som setter stempelet på det. Om du skulle bo på en øde øye og hadde ikke noe styre i himmelpartner med deg på den øya der, så må du være enig at hjertet ditt er enig med forstanden. Og når du får noe i hjertet ditt, så får du det fra Gud. Og de kan av og til knake for forstanden, derfor så må fornuften bøye seg under Guds ord. Og så må forstanden da bli enig at yes, men hvis ikke forstanden klarer å bli enig med hjertet, så har du et problem. Og du har en dårlig beslutning hvis du tar den beslutningen. For du må ha to eller tre vitners utsagn, så skal en sak stå fast. Så en kvalitetsbeslutning, den er alltid gjort av flere parter. Enten mellom din ånd og din sjel, eller forstand om du vil, eller flere rundt deg når de involverer et fellesskap. Men når du er enig i en sak, når brødrene her sa for den hellige ånd og vi har besluttet, så hadde det en part som var den hellige ånd, det hadde en annen part som var det kollektive, så det var vi, og så var det den hellige ånd, og når den hellige ånd og vi har besluttet, så var det sånn. Amen. Jesus, jeg er veldig glad for at Lukas, han tog en beslutning i Lukas 1.1, etter så mange hadde tatt seg for å nedtegne historien om de ting som er blitt fullført blant oss, slik det er overgitt til oss, de som fra begynnelsen var innvitne ordets tjenere. Så har også jeg nå gått nøye gjennom alt sammen fra begynnelsen av, og besluttet meg for å skrive det ned. Ærede Theophilus, skriver han. Jeg har besluttet. Jeg er veldig glad for at Lukas tok en beslutning at skal jeg skrive det ned, skal jeg ikke, liksom de andre gutta er på banen, Johannes var jo siste ute, men Matteus, Markus, det skrev, men nå hadde han tatt en beslutning at han også skulle gjøre det, og jeg er så glad for at han skrev Lukas, og at han skrev apostlenes gjerninger, at han var med og skrev, for det har velsignet oss til denne dag. Jesus, han har en stadfestelse på det jeg sier når det gjelder enhet mellom parter. Det står i Matteus 18:18 at sannelig sier jeg dere, alt dere binder på jorden skal være bundet i himmelen, og alt dere løser på jorden skal være løst i himmelen. Igjen sier jeg dere, alt det to av dere på jorden blir enige om å be om, skal de få av min far i himmelen, for hvor to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Og vi har jo alltid tolket det der at der hvor to eller tre er samlet, der er Jesus alltid midt iblant oss, og så har vi bare vært fornøyd med det faktum at Jesus er til stede, og at vi kan kjenne hans sitt nærvær, og det er koselig, og det er godt og sånn. Men det er en mye dypere hensikt at Jesus er midt iblant oss. Det er fordi at han setter stempelet på, signaturen på, at det hvor to eller tre blir enige om, det skal vi få av vår himmelske far. Der hvor to eller tre er samlet, der er jeg midt iblant deres. Så der har vi denne ene parten, det kollektive, som kan bestå minst av to personer, og så har vi den andre parten, Jesus Kristus, som er midt iblant oss. Og da er det på to eller tre vitners utsagn skal en sak stå fast. Så hvis vi er enige med Jesus, så kommer vi til å få det av vår far i himmelen. Amen. Så det finnes kvalitetsbeslutninger å ta oss. Og Jesus, han snakket om nøklene i dette her kapitlet her, om å binde og løse og så videre. Og det er jo ikke dæmoner i himmelen, vet du, som vi kan ikke binde en dæmon i himmelen, så er han bonden på jorden og sånt, så det har litt med andre ting også. Det har med mye å gjøre, for vi kan binde og løse mennesker som er plaget av dæmoner, selvfølgelig, det går mye på det. Men i settingen så er det ofte litt sånn juridisk tenkning bakom denne greia her. Det var fordi at fariserene satte seg i en posisjon til at de kunne binde og løse, de kunne løse forbannelser, de kunne løse eder som folk hadde gått inn på ikke kunne klare, og de kunne løse og binde forskjellige ting i loven. Derfor så bruker de det samme begrepet i Apostlenes gjerninger 15, der de sier at den hellige ånd og vi har besluttet, og så lager de en regel at hold dere bort fra blod og de som er kvalt og av Guds kjøtt og sånne ting, hold dere borte fra de der, ellers er det bare å kjøre på.
Den hellige ånd har via besluttet, så de hadde en myndighet, og når de satt den regelen på jorda, så var det greit i himmelen. Sånn var det. Og vi kan aldri tøye strikken utover Guds ord. Men den hellige ånd, og vi har besluttet at sånn var det. Og når du sitter på restaurant, vet du, og har ditt livs verste mareritt, fordi at du klarer ikke å velge mellom kylling satay og svinefileten din, og du vet ikke hva du skal gjøre, vet du, så er det sånn at det er godt å ha en kelner som står der, vet du, med duken over armen, og så spør du kelneren: jeg vet ikke hva jeg skal velge, altså, men har du noe du kan anbefale? Det er en bankers. Ja, sier kelneren, vet du, den der er veldig god, den bør du prøve, den er mange som liker. Og da detter poletten på plass, vet du, du kjenner freden med en gang, og ja, endelig, der kom svaret. Smilet kommer tilbake igjen, og all frustrasjonen får vinger og letter, og du bare, yes, du hører på kelneren. Og så får du en følelse at nå valgte jeg det rette. Så var den retten god, og så valgte du det rette. Vi har noe mye bedre enn en kelner som kan fortelle oss hva vi bør velge. Vi har Jesus. Og når vi spør Jesus, og når vi går til Jesus om de rette beslutninger, så er det sånn at den hellige ånd og vi har besluttet. Og i alle kvalitetsbeslutninger så kommer der en fred som lander som en himmelsk sanksjon over at du har valgt det rette. Og når du har fred, og når du har visshet om at du har valgt det rette, så er det ingenting som kan stoppe deg. Du får en kraft som ikke du hadde hatt om du hadde tatt en dårlig beslutning med en retrettmulighet. Men når du tar den rette avgjørelsen, så får du en enorm kraft til å gjennomføre. Du var et menneske før beslutningen, men etter beslutningen så ble du et helt annet menneske. For det er Timoteus, han var, jeg skal ikke si mammas lille tusselad eller noe sånt, altså, han var sikkert mye bedre enn det, men altså, hva han enn var som person før beslutningen om å være med Paulus, så etter beslutningen om å være med Paulus, så fikk han et enormt ansvar til å følge Paulus, til å gå foran han og forberede, til å være gjenopplante menigheter. Og Timoteus fikk et enormt mandat, et ansvar som forvandler mannen fra å være bare, holdt på å si, en tusla der hjemme, til å være en mann med tyngde og autoritet. Og det som gav han den autoriteten, det var hans beslutning der og da. Så før beslutningen så var han et type menneske, etter beslutningen så var han på et helt annet nivå. Et helt annet nivå. Og der koker det ned til oss her inne i formiddag. Det er det at det finnes beslutninger som ligger svevende i luften, som man har skjøvet foran seg kanskje år etter år, i beste fall uke etter uke. Og det å forskyve en beslutning, det kan bli en forringelse av ditt liv, og det kan bli så mye tap i livet at man skjønner ikke at etter all den tid man forskyver en beslutning, så taper man, og man lider tap. Men beslutningen vil føre oss inn i et helt annet dimensjon. På Hans Nilsen Hauge sin minnestein ved Bredtvet kirke så står det noe knallsterkt. Et sitat fra Hauge: jeg har svoret Guds ånd lydighet, og han har hjulpet mig til å blive mitt forsett tro. Jeg har svoret Guds ånd lydighet. Denne mannen som endte sin tjeneste 33 år gammel, ble sutten i fengsel, satt der i 10 år, han døde 53 år gammel. Ja, det var et kort liv, men du verden hvor mye han fikk gjøre på de 10 årene han var i tjeneste. Han endret hele historiens gang, han plantet bedrifter, han gjorde det ene og det andre, han trykte, var det 250.000 bøker i opplag på en befolkning på, var det 900.000 eller noe sånt, som var befolkningen den gangen. Og
Altså, han gjorde en impact på vår nasjon som står til denne dag. Ikke bare det at din søte forening og smake, at han ble fylt opp av Guds ånd der ute på ågren, det forandret hans sitt liv i det han valgte Jesus. Han valgte personlig å ta imot Jesus og bli frelst. Men det forandret hele samfunnet hans der, og det forandret hele historien til Norge til denne dag. Så gjorde han en impact der. Jeg har svoret Guds ånd lydighet, og han har hjulpet meg til å blive mitt fortsatt tro. Det er akkurat som denne kellneren som står ved bordet. Livet har så mange valgmuligheter, og livet har en lang liste av en meny. Man kan gjøre det, man kan gjøre det, man kan velge den utdanningen, man kan velge den jobben, man kan velge å gifte seg med den, man kan, for ungdommer så er det en enorm mye å velge mellom. Men så har vi en kellner. Noe mye mer enn en kellner, Jesus Kristus. Hva anbefaler du? Du bør velge det, den hellige ånd, og vi har besluttet, kan du si da. Og der finnes det en kraft. Hvis David skulle si når han sto foran Goliat, ja, jeg skulle kanskje ha tatt den der Goliat. Vet ikke. Ja, litt sånn lemster i går etter å jage deg i sauen. Og liksom. Det er jo så mange unnskyldninger, ikke sant? Men David hadde et hjerte, for han hånet Gud, denne filisteren. Og da står det jo i Moseloven at den som spotter Gud skal steines, så da visste vel David at, aha, der har han på Guds eget ord. Han har spottet Gud. Da er han ferdig. Så tog han 5 glatte steiner, og så tog han den ene, og så perlmer han midt i panna på han. For en seier. Hvis Jesus hadde sagt i Getsemane hage at jeg skulle vel ha gått til korset, men jeg føler ikke for det, det er sånn en kamp. Hva hadde skjedd? Men han tok en kvalitetsbeslutning som vi skal være så evig takknemlige for at han gjorde. Han tok en beslutning. David tok en beslutning om å ta Goliat. En kvalitetsbeslutning er en beslutning der valget om å snu ikke eksisterer. Vi skal avslutte. Etter en beslutning så ligger et ansvar du aldri ville ha fått ellers. Etter en beslutning, du er her, her er beslutningen, og etter beslutningen, der er løfteslandet. Der ligger det en gevinst som ikke du har nå. Etter beslutningen så ligger det en verdighet. Etter beslutningen ligger det ære. Etter beslutningen ligger det respekt. Etter beslutningen så ligger det, en kraft til å endre og forvandle. Og i formiddag så minner den hellige ånd oss på to ting. Og et er større enn det ene. Det første er beslutningsvegring. Har du det, så taper du stort. Taper stort. Men det verste er utsettelse av beslutning. Eivind, kan du komme på pianoet? Du har brukt ordet vente som en unnskyldning for ikke handle på det jeg har lagt ned i ditt hjerte, sier Herren. Du har definert ordet vente i din situasjon til din fordel, tror du. Men det er jeg som bestemmer når du skal vente, sier Herren. Jeg møter stadig mennesker. Gjennom hele historien har jeg møtt mennesker, sier Herren, som har unnskyldninger, fra Moses som unnskyldte seg, til flere andre i mitt ord som har unnskyldt seg. Og nå står jeg foran deg, mitt barn,
Og du har dine unnskyldninger, en del av dem usagt i ditt hjerte, men du bærer på disse unnskyldninger. Men jeg venter ikke på dine unnskyldninger, jeg venter på din beslutning. I det himmelske råd mellom Faderen og meg og den Hellige Ånd, så har vi besluttet ferdiglagte gjerninger for deg. Det finnes en vei. Vi har lagt ned disse beslutninger i ditt hjerte, så du vet det. Ingenting kommer til å skje om ikke du tar en beslutning. Om du vil gå alt inn på det som du allerede har fått i ditt hjerte. Far i himmelen, jeg takker deg for at vi kan ved din hjelp ta de rette beslutninger, Herre. Tilgi oss, Herre, for at vi har av og til bare gått 50-60% inn, at vi har gått halvhjertet inn på de beslutninger som du har satt foran oss som et menykart, Herre. Og jeg takker deg, Herre, for at det er håp for Norge, Herre, for det at det finnes et folk, ditt folk, Herre, et Guds folk, Herre, som ikke er lunkende, men som gir all in, Herre. Og vi takker deg, Herre, for at du er her nå og minner oss på, Herre, at det finnes beslutninger som ikke bare er viktige for våre liv, men som er viktige for samfunnet vårt, for våre familier, som er viktige for historiens gang. Og jeg takker deg, Herre, for at du forsterker det som du har lagt ned i våre hjerter. I Jesu navn. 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 Ja, Hauge sa det. Han hadde svoret Guds ånd lydighet. Og han har hjulpet meg til å blive mitt forsett tro, sa han. Han har hjulpet meg å blive mitt forsett tro. Når man tar den beslutningen om å, som Moses gjorde, og som alle andre gjorde i Bibelen, så er han med, ser jeg med der alle dager inntil verdens ende. Han er all in, hvis du er all in. Far, nå bare ber om at du må minne oss, Herre, på beslutninger vi trenger å ta. I Jesu navn. I Jesu navn. Hvis du er her som ikke har tatt imot Jesus, ta en beslutning for Jesus i dag. Ta imot Jesus. Gjør deg til kjenne med at du tar imot Jesus. Kom fram i ettermøte og ta imot Jesus. Skal vi reise oss på våre føtter? Halleluja. Skal vi avslutte med litt lovsang? Og hvis du er her som kjenner du via forbønn, så kommer du fram. Her er forbederteam her. Som betyder. Ja. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Ja, du står på perrongen nå. Du står foran toget og fløyta den har blåst for siste gang. Du må gå på det toget nå. Du kan ikke vente noe lenger. Du må ta den avgjørelsen. For hvis ikke du går på det toget nå, så kommer du heller ikke inn i løfteslandet ditt. Du må gå på det toget nå. Det er nå du har valget. Det er nå du har valget, så ta den bestemmelsen nå. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler i det dere døper dem til Faderen, Sønnen og den Hellige Ånds navn,
og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Himmelpartner School of Mission starter opp i januar 2024, og vi ønsker å invitere du som er mellom 18 og 30 år til å sette et halvår hvor vi faktisk kan fokusere på misjonsbefalingen og elske mennesker inn i himmelen, en etter en. I 2022 så ble Burundi regnet som verdens fattigste land, og i 2 måneder skal Himmelpartner School of Mission ned og elske det burundiske folk. Vi skal forkynne evangeliet, vi skal ha outreach på skoler og marked, vi skal ut på sykehus og be for de syke og inn i fengslene og fortelle dem at det er frihet i Jesus Kristus. I midten av perioden kommer Inge Røysland ned. Vi skal ha en stor utendørskampanje, hvor forhåpentligvis de som aldri har hørt om Jesus, kan ta et valg om å følge ham for resten av livet. Og i 3 uker etterpå så blir vi igjen for å disippelgjøre nettopp de som har tatt et valg om å følge Jesus. Det er begrenset plasser, så legg inn din søknad nå på himmelpartnerbibelskole.no. Vi ses i januar 2024.